Utklippsverktøyet i Windows kjenner nok mange i forhold til det at man skal kunne ta et skjermbilde av noe på skjermen. Så hvis jeg går inn i utklippsverktøyet, så trykker jeg på ny, og så kan jeg ta bilde av deler av skjermen, og så får jeg muligheten til å lagre dette bildet. Jeg går da inn og trykker på disketten, og velger lagre som, og så bestemmer jeg hva filen skal hete og hvor den skal lagres. Om du har operativsystemet Windows 11 på din datamaskin, har du også mulighet til å spille inn en screencast eller skjerminnspilling. Da trykker du på dette videoikonet, og så går du på der det står ny. Så velger du å dra over det området av skjermen som du ønsker å spille inn. Så hvis du ønsker lyd på opptaket ditt, må du gå opp på toppen her der det står en mikrofon, trykke på ned her, og så må du ta vekk demp. Og så må du passe på at du har valgt riktig mikrofon. Jeg har valgt Blue akkurat her nå. Så gjør du deg klar, og så trykker du på start. Maskinen teller ned, og vi er i opptak, og nå skal jeg vise deg hvordan du finner videoer. Trykk på videoer, og hokus pokus filiokus, har du videoer. Trykker på stopp når jeg er ferdig med opptaket. Jeg kan se på det og høre på det. Teller ned, og vi er i opptak, og nå skal jeg vise det. Og hvis jeg vil lagre det, går jeg opp på disketten, og også her må jeg gi et filnavn og lagre, og så har jeg dette screencast-opptaket. Stort enklere kan det ikke gjøres.